Sånn. Velkommen til forelesning i BUN115 serverdrift. I dag skal vi snakke om Qmail igjen. Og begynne å bevege oss over mot det som heter Easy Mailing List. Vi skal snakke om litt detaljer og så videre og så videre. Så har jeg fått inntrykk av at det er en del som ikke har kjøpt læreboka. Det betyr at når vi holder på med det her, så må dere få tilgang til det stoffet på et eller annet vis, da. Da må dere låne fra noen, eller dere må finne noen som har skannet den. Det er selvfølgelig ikke lov. Eller kopiere noen sider eller et eller annet, for at en del av det her stoffet, dere klarer ikke tilegne dere det ved å bare google. Så dere må få tilgang til deler av det her. Jeg tror at kanskje det enkleste er rett og slett å snakke med en som da faktisk har boka, og låne. Ja. Står det i boka hvordan man oppretter mailbox-filer? Ja, det står alt i boka. Ja. Ja, men jeg skal ta litt av det nå, så det går... Så det er litt av poenget med forelesninger, er jo å nevne litt av det, highlights fra læreboka og andre ting. Jeg kan jo si at jeg har to sånne, da. Så det er klart at de som er raskest på kontoret mitt, kan godt få låne en, altså. Og så er det kanskje en på biblioteket. Men hvis dere ikke leser i det hele tatt, så er det deler av resten av kurset som blir veldig, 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 veldig vanskelig. Men for Apache, den oppleggen der, så sto jo det meste på nett. Men selv der så var det egentlig meningen at hvis man hadde lest gjennom kapitlet, så var svaret på det meste der. Altså, på en måte, det er... Ja. Det er lagt opp at ting skal henge litt ihop, da. Men læreboka er jo utdatert, så jeg kan jo skjønne litt at kanskje noen har vegret seg, men vær obs, da, på at det blir verre å være, på deler i hvert fall, å være uten lærebok. Så Qmail først, litt sånn forskjellig dildal, og så går vi over, beveger oss mot Easy Mailing List, men vi skal ikke... Nei, vi får se, kanskje vi installerer det. Hvis du finner det. Ja. Der har vi. Og den der pratet vi om sist. Vi gikk gjennom den, så jeg skal bare hoppe på de stedene, eller stoppe på de stedene der hvor det er noe nyttig å minne oss på. Jeg skal ikke skryte mer av Qmail. Kjempebra sikkert, nå har jeg sagt det. Ikke skryte mer. Så stopper vi her et lite øyeblikk. At var, lib, qmail, der ligger alt sammen. Og inni den mappa, der da. Ja, noen. New screen. Kanskje jeg sitter innlogget på kontoret. Da vil vi ta oss en tur dit. Var, lib, qmail, list. Da ser vi at det er en mappe der som heter... Ja, det ser dere ikke. På opptaket så ser dere det veldig godt, men... Da vil vi prøve å holde litt. Nå står det 3 sekunder, men det begynner å bli så gammel at vi må tørrprate litt for å få den til å gå mer enn 3 sekunder. 7 pleier å holde. Så i valg QML, der ligger det en mappe som heter kontroll. Og det er ikke overraskende, det er som kontrollerer QML. Og så ligger det en mappe som heter alias, og det er hjemmeområdet til aliasbrukeren som styrer aliaser, altså rett og slett e-postadresser. Generelle e-postadresser kontrollerer du fra den brukeren, og generell oppførsel. Og så har du litt forskjellige andre ting som ligger nedi her, da. Inni users så kan du opprette en brukerdatabase som ikke... av brukere som ikke finnes på systemet. Tenk deg at du har en server som du har satt opp, og så er det 2, 3, 4, 5 brukere der, men så vil du ha e-postadresser til massevis av folk. Stig på, stig på. Så kan du legge det til der. Og da kan du på en måte gi dem tilgang til, eller gi dem e-post uten at de har
brukere på systemet. Så det er poenget med den mappa der. Så inne i control, der har vi en del av de filene som læreboka prater om. Og de skal vi se på etterpå. Hvis du ser på supervise, så kommer dere til å finne igjen det innholdet en annen plass også. Hver sånn enkelt mappe inne i supervise har en run. Jeg forteller dere litt om noe, sånn at dere får en følelse av hvordan ting fungerer. Så må dere bare følge med. Hver sånn enkelt fil i de mappene her, som heter run. Hva gjør den? Jo, den starter tjenesten. Hvilke tjenester har du? Jo, det er de tre tjenestene. Sending, SMTP og en som verifiserer, som driver og sjekker at ting er i orden. Det viktigste er selvfølgelig SMTPD. Det er den som står og lytter og tar imot e-post. Og hvis du nå går inn i den log-mappa, eller hvis vi jukser litt og bare skriver sånn, så vil du se at inni log-mappa så ligger det et nytt skript som heter run. Ja, hva er det? Jo, det er loggetjenesten for den tjenesten du er inne i. Så det er et slags hierarki. Så hvis vi går på, hvis vi holder oss til SMTPD, så ser vi nå at vi er inne i Supervise, QML, SMTPD, inne i loggemappa. Der er det en run-fil. Den starter opp tjenesten som er logging for SMTP. Og sånn er det for de andre også. Så for hver tjeneste så er det to prosesser som går. Det ene er selve tjenesten og en loggetjeneste. Og så er litt av poenget da, hvor finner vi igjen de her tingene? For det her er veldig QML-spesifikt. Ekstremt. Men det her er pakket av Debian-folka sånn, så vi finner igjen der vi pleier. Prøver vi den til da. Så hvis vi går inn i konfigurasjonsmappa vår, ETC, og det er en sånn ting som jeg forventer i løpet av kurset, at det sitter at ETC, der ligger konfigurasjonen og ikke noe annet. Ikke begynne å dytte inn datafiler og alt mulig rart inn der. Da betyr det at du ikke har fått med deg så veldig mye i kurset, av den grunnleggende strukturen på serveren. Så ls-l, QML, det var innholdet. Så hvis vi gjør sånn, kanskje. Da har jeg lyst til å gå til var-lib-qml igjen, og gjøre sånn. Da skal vi scrolle litt lenger opp, så dere ser. Da har vi gjort det motsatt av hva jeg trodde. De hadde puttet, hvis vi ser på kontrollmappa først, så ser vi at den ligger faktisk i etc-qml, og den som, mappa som du ser i var-lib-qml, det er bare en symbolsk lenke. Poenget er bare at den finnes ikke to steder der. Den finnes en plass, og så er det symbolsk lenke fra den andre. Sånn at du har både QML-oppsett, sånn som QML-folk er vant til, og Debian-oppsett, sånn som Debian-folk er vant til. Så er det jo det samme med users. Den ligger også nede i etc-qml-users. Dokumentasjonen, den ligger på usershare-doc, sånn som den skal. Og så har du den der da. Hvor dukker den opp hen? Skal vi se, hvis vi tar supervise. Aha, så de to ligger også nede i QML, ikke sant? Eller de tre, mener jeg. Så vi har pakket det sånn som vi er vant til, så vi kan gå tilbake til etc-QML, og der har vi alt vi trenger. All konfigurasjonen, pluss de her skripta som styrer tjenestene våre. Så det eneste spesielle med QML, det er hvordan vi styrer tjenesten. Service QML. Unrecognized service. Damn. Ja, det var dumt. Hva gjør vi da? Ikke sant, hvis vi sier service Apache 2, så får vi en sånn fin tilbake. Og så tenker vi at, ja, men alt må være likt. Men der er den ene plassen QML svikter oss. Så det er veldig viktig. Den har ikke støtte for service, eller som det står i forelesningen, det finnes ingen
ETC init det Gmail. Den er ikke der. Men heldigvis så finnes det Qmail control, akkurat sånn som det var Apache control. Så Qmail CTL. Og den er det vi bruker for å styre det her. Hvis dere slår opp i dere som har læreboka, på side 151. Ja, dere ser det her, men øverst her så står det hvordan starte og stoppe Qmail. Så står det en kommando som heter svc. Det skal vi ikke bruke for Qmail, ok? Vi skal bruke det senere i kurset. Men for Qmail, sånn som det er installert for oss nå, så bruker vi Qmail control. Var det klart og tydelig? Så det er ingen vits å se øverst på side 151, dere som skal se på opptaket. Det som er der, det skal vi bruke senere i kurset. Vi kommer til å lære det. Det er del av Daemon Tools. Men de fleste av dere har installert, meg inkludert, har installert det der uten Daemon Tools, men heller med noe som heter Run Server. Og det er kanskje ikke så nøye for dere hva det er, men det er måter man kan styre tjeneste på. Så enkelt og greit, vi bruker Qmail control. Og da er den der den viktigste. Stat, som er status. Hvorfor de ikke kan kalle det status, det fatter jeg ikke, siden det heter status overalt. Men det forteller deg det her. Og her ser dere de forskjellige tjenestene. Det er egentlig en ganske fin listing. Der er selve tjenesten og logginga. SMTPD og logginga for SMTPD. Du ser at alle de der, de har kjørt i snart 600 000 sekunder. Og så står det hvor mange som er i køa i tillegg da. Hvis dere har rota til ting, og det hender at vi gjør, og det er veldig ofte ikke deres feil, det er bare lett at det kan skje, da vil dere se at det står ett sekund her, eller null. Og så kjører du den en gang til, så står det ett sekund, og kjører du en gang til, så står det ett sekund, og så står det null, og så står det ett. Da vet du at det er noe gærent, og hvis ikke du klarer å fikse det selv, etter å ha holdt på litt, så må du spørre meg, for det er rett og slett litt vanskelig å få det til. Og det er helt greit. Men ta denne statkommandoen bare for å verifisere at Qmail kjører. For hvis ikke, så er det ikke så artig å gjøre alt det andre. Vi kan selvfølgelig stoppe alt sammen. Og hvis vi tar en stat da, så ser vi at... Ja, der nede, unnskyld. Det er nede, og det har vært nede i 2 sekunder. Jeg synes det der er utrolig deilig, for da ser jeg hvor lenge det har vært nede. Det har vært nede i 11 sekunder. Så ikke bare vet du at det er nede, men du vet hvor lenge det har vært nede. Det kan jo være greit å vite. Nå skal vi starte opp igjen. Start. Og så kan vi jo sjekke da hvis vi gjør noe. Ok, 2 sekunder. Litt flere sekunder. Ok, dere har skjønt poenget. Qmail control bruker vi. Dere vil lære om Daemon Tools senere. Daemon Tools er dritkult, men som sagt, må hold your horses og vente litt. Selv om læreboka introduserer det allerede nå. Ja, skal vi se litt på de filene som ligger der da. Nå er vi altså i ETC Qmail, der ligger alt som styrer Qmail. Eller hvis du hadde vært en sånn Qmail-person, så ville du altså vært i var lib Qmail og funnet det der i stedet for. Den første filen vi ser her, det er den som heter locals. Da kan vi katte den, eller åpne den i nano, eller hva dere vil. Den inneholder de domenene som serveren har ansvaret for. Eller egentlig ikke ansvaret for, men de som den anser som sine egne lokale. Så den serveren her, min server altså, LPC161, den har ansvar for e-post til LPC161, og det er det eneste domene som den anser som lokal til seg selv. Så har vi RCPT-host. Recipient hosts, altså hvilke kan du ta imot for? Sånn, ja. Fortsatt bare min egen. Hvis jeg hadde puttet en Gmail der, for eksempel, så kunne det bety at folk som hadde lyst til å spamme Gmail-brukere kunne sendt det til min e-postserver, så ville sendt det videre. Fordi at Gmail, den er ikke del av locals, men hvis den hadde vært del av den der som vi tar imot for, så ville den altså tatt imot for Gmail og med glede sendt det videre.
Og da hadde vi altså blitt et åpent relé. Relaying, som jeg pratet om som et spam-problem i forrige forelesning. Så kommer dere til en Qmail-server, så må dere i hvert fall sjekke at den der er i orden. Ok? Det er første ting man sjekker. Ellers så kan det være greit å sjekke me, den fila, for det angir hvem du er. Ikke sant? Og i det tilfellet her så er det akkurat det samme som i locals. Ok, hva er poenget her? Jo, inni locals kan det være mange. Tenk deg at du har en server for, eller at serveren din har på en måte kjent som flere navn, men hvilket er det navnet som virkelig er der? Så derfor så har du me også, og så har du en til, som i det tilfellet her er akkurat det samme, og det er default host. Hvis noen sender en e-post, og du ikke oppgir hosten, hva er det den skal bruke som default? Og for en server som er satt opp sånn som våre, med bare ett domennavn, så er alle de filene like. Veldig kjedelig. Men det er de der som styrer det. Hvis dere ikke rakk å fikse det her med mailname og sånn før dere installerte Qmail, så vil dere finne LPC170 i en del av de filene her. Så da kan dere for eksempel gjøre sånn. LPC170. Og få opp de der feilmeldingene er ikke så farlige, for det sier bare for at du kan ikke greppe en mappe. Da kan du gjøre det rekkurskift da, hvis du har lyst. I stedet for. Hvis du er veldig opptatt av å få bort feilmeldingen, men kanskje skal ta den. Sånn. Så jeg har ingen sånne rester, men ta og sjekk den der, at dere ikke har noe igjen av den. Men som sagt, hvis dere rydda opp før dere installerte Qmail, så er det i orden. Men det er noen som har slitt med det. For at når det da står, hvis det står 170 i noen av de filene der, så vil den prøve å sende til LPC170, som for det første ikke svarer, og for det andre ikke er din maskin. Så når dere skal prøve å gjøre testene i 5, 10, 6, som vi skal ta et par av nå, så funker det immari dårlig. Ok, så nå har vi sagt, der er konfigurasjonen, vi har Qmail-kontroll, vi kan se hvor lenge det har kjørt, vi kan starte, stoppe. Skal vi ta et par slides igjen før vi tar noen eksempler? Ja, jeg tror vi har snakket om alle de der. Det er flere inni der som du kan se på. Vi kan se på en sånn run-fil etterpå. Hvis jeg glemmer det, så minner dere meg på det. Så er konfigurasjonen av aliaser. Altså, det betyr rett og slett e-postadresser som ikke er knyttet til en bruker. Eller en e-postadresse som ikke er brukernavnet til en person. Brukernavnet deres på serveren er stud, et eller annet nummer. Det vil automatisk gjøre at e-postadressen stud, det nummeret, at LPC, blup, eksisterer. Men hvis du skal ha noe annet, sånn som det står her, for eksempel postmaster at LPC, blup, så må du opprette den, fordi at kontoen, brukeren postmaster, finnes ikke. Så vi skal se litt på det også. Det her kan du også gjøre lokalt på din egen bruker hvis du har lyst til å opprette varianter av din. Hvis du vil ha stud, og så nummeret ditt, bindestrek, himolde, bindestrek. Altså du kan lage mange aliaser basert på din egen adresse, som du kan i Gmail også. Det er kanskje noen som har prøvd. Kan du lage masse forskjellige, så bruker du det i forskjellige sammenhenger. Bla, bla, bla. Så vi skal prøve det her. Også hvordan vi styrer hvilket format det lagres i, og vi skal forklare forskjellen mellom de to formatene som det lagres i. Sånn som dere kan litt. Her har vi, står det vi nettopp sa, Qmail-kontroll. Vi bruker ikke Daemon Tools akkurat nå, og den der finnes ikke. Og når dere installerte Qmail Run, sånn som mange av dere har gjort, så kom alt sammen inn bare. Så dere trengte ikke tenke på noe av det som står i læreboka om brukere, om avhengigheter, og så videre. Og så ville jeg da at dere skulle se på eksemplene i 5, 10, 6. Gjøre så mange som mulig av dem. Så nå skal vi gjøre et par av dem. Bare i full fart. Jeg tror det var det siste jeg sa. Så da er det greit å være meg selv.
Og vi skal sende en melding da, som... nå er vi veldig, veldig, veldig late, så nå skriver vi ikke med fromheder og sånn, vi skriver bare selve teksten. Og da blir det vel hei da. Og den, hvis dere har lest i 5.10.6, så vet dere at det programmet som du bruker lokalt for å sende e-post, det heter QML Inject. Det tar altså meldingen din og injiserer den inn i køa. Og køa er rett og slett en liste over e-poster som er på vei ut. Eller leveres lokalt. Det vet vi jo ikke enda. Det avhengig av hvor du skal sende dem. Og så er det bare en adresse. Jeg tenkte bare jeg skulle se om jeg fikk den der til å havne på Gmail først. Skal vi se. Det er klart den e-posten der, den er såpass misformet at det er ikke overraskende hvis den havner blir stoppet av QML, nei, av Gmail. Der er det noen som er veldig raske her, det er veldig, veldig bra. Men her har vi noe her, fra LPC 161. Og den kom frem, og du ser det mangler emne, og det mangler alt sammen, og vi kan, hvis vi har lyst, så kan vi se på originalen og så videre. Så det funket som bare det. Så da har jeg i hvert fall lært at en QML Inject, den gjør nettopp det den sier, den injiserer en melding i køa, og så tar QML og putter den av gårde. Du holder jo ikke på sånn som det er til vanlig. Det som det handler om nå er bare å skjønne hva som skjer. Fordi at vanligvis når du gjør det her, så sender du e-post via vanlige mekanismer. Du vet ikke at det er det programmet som gjør jobben. Og så skal vi gjøre det læreboka sier. Vi skal bruke det her til MI, og det her sa jeg sist også. Men jeg sier det igjen hvis vi går på, skal vi se, 5.10.6. Hvilken side er det på da? Ja, for eksempel nederst på 129 så står det Echo to MI. Bare gjentatt MI der, det er altså brukernavnet ditt. Stud bla bla bla. Og for meg, så er det Hans FN. Så vær så snill, ikke opprett en bruker som heter MI, eller prøv å sende det til MI uten at den finnes. Det er poenget at du skal drive og teste for deg selv. Så nå gjør jeg det. Ja, men hvor havna den meldingen hen da? Ja, den havna i hvert fall ikke på Gmail. For nå er den altså sendt lokalt, siden du bare har brukernavnet. Og hvis dere slår opp i all mulig QML-dokumentasjon, så vil dere få beskjed om at den havner i en fil som heter Mailbox i hjemmeområdet. Skal vi se. Ja, det var som F da. Ingen Mailbox her, nei. Og det står det i læreboka også. Nei, hvor er den da? Og her kan dere lete mye hvis dere har lyst. Men da skal jeg avsløre at... som standard på Linux-systemer så havner e-post på var-mail. Så hvis vi tar en ls-var-mail, så ligger det en fil der for min bruker. Den kan vi nå åpne i Vim hvis vi vil. Jeg tror kanskje den jeg sendte en et par dager siden også, så her ligger det to meldinger. Og det her er meldingene rått. Med alle headere, akkurat sånn som de er sendt. Så her ser du at det er bare én received-linje, og det er for at du leverer den lokalt. Hvis du hadde tatt den meldingen på Gmail og sjekket den, så ville du sett i hvert fall to da, for at den havner hos Gmail. Sånn som det her kan vi for det første se litt på headeren og kose oss med det. Men vanligvis så... så er det jo ikke det som vi leser e-post, selv ikke i klientene på terminalen. Så jeg nevnte det vel på Facebook at det mest brukte programmet det er MUT. MUT er best. Googler dere litt så vil dere høre om Elm og Pine og alt mulig rart, men bare bruk MUT dere. Da får du opp en sånn liste som det der, du kan klikke deg inn på melding, og hvis du skal ut av den så er det Q, og hvis du vil helt ut så er det Q en gang til, og så videre. Og så står det hjelp. Så det minner litt om Nano sånn sett, at du får hjelp underveis.
Og så har han det spørsmålet der alltid nede om du har lyst til å opprette den filen, og det pleier jeg å si nei til. Og der oppe så står hjelpa, ikke sant? Q og D og U og så videre. Og skal du sende en e-post, så kan du bruke M. Og det er kanskje det som er mest hendig å bruke der til. At når vi er ferdig med å teste med QMail Inject, så kan du bruke MUT til å lett sende en e-post uten å sette deg ned og skrive telnett, for det er jo fryktelig tungvint, hvis du har lyst til å teste litt bare. Så den er grei. Så da havna det der. Men hvorfor havna det der? Altså hvorfor havna det i den fila der? Jo, da er det å begynne å lete da. For det er jo styr, altså standardoppførselen til QMail er at det havner i den mbox-fila som læreboka prater om. Men det havner jo ikke der. Og det, jeg må innrømme at jeg hadde en liten leteaksjon i går. Det tok meg 7,5 minutt. Det var litt flaut, for det burde jo gått sånn. Men dere skal få slippe, dere skal få de 10 siste sekundene når jeg altså fant ut. Ja, skal vi gjøre det som meg selv, bytte tilbake til, eller som root. Nå er vi i QMail her. Default, delivery, domain og host. Ja, delivery, det er jo levering, ikke sant? Så standard levering, der ligger løsningen. Det er grunnen til at det går som det går. Delivery. Delivery. Skal vi se, vi kan ta, flytte markøren litt. Så default delivery er en skråstrek, og så preline, og så procmail. Hva pokker betyr det her? Ok. Den første pipen, eller røret, forteller at e-posten din, akkurat sånn som den er, sendes til preline, som er et skript, som sender det videre til procmail. Så den linja der betyr rett og slett at e-posten din blir behandlet av procmail. Ikke bry deg om den preline som står der. Og procmail, hvis dere husker det, så er det en MDA, Message Delivery Agent. Jeg nevnte det så vidt på den første forelesningen. Og det den gjør, det er rett og slett at den går gjennom e-posten din, og så sender den en spesiell plass. Og standardplassen for procmail er varmail, brukernavn. Så det er grunn, fordi at den er satt opp og sendet til procmail, så havner den i varmail, brukernavn. Og så kan dere sette opp deres egne procmail-regler og så videre. Det skal jeg ikke legge meg borti. Så kunne dere styrt den en annen plass. Men det vi skal gjøre er at vi skal bruke denne .qmail-fila til å styre den dit vi vil. Så det er det neste vi skal gjøre. Så nå er jeg på hjemmeområdet mitt. Jeg har ingen QMail-fil, men jeg skal opprette en. Den QMail-fila den bestemmer rett og slett hvordan skal en e-post, altså hvis den finnes, så vil den bli brukt før den der default delivery. Så jeg kan styre det her selv. Så da kan jeg bestemme, skal e-posten videre sendes? Ok, hvis jeg vil at all e-posten her skal havne på Gmail i stedet for, så skriver jeg bare det. Den er ikke vanskelig. Rett og slett, skriver du en e-postadresse her, så blir den sendt dit. E-posten som kommer inn til deg blir sendt videre dit, og du har selvfølgelig mulighet til å sende det til flere. De må faktisk skrive rett også. Så mange linjer du vil. Så de som er sånn, de blir sendt til e-postadresser. Av og til vil dere se det som skrevet med en og foran. Ikke la dere skremme av det, det er det samme. Det betyr bare at det går til en e-postadresse. Men det vi skulle nå, det var å styre det til en fil. Så nå tar jeg bort de linjene der. Da starter du med et punktum. Da skjønner han at du har snakket om en fil. Hvis det ikke hadde vært et punktum, så tror han at det er en adresse. Og så en skråstrek. Og så for å være litt morosom, så sier vi e-post. Som er en helt annen mappe enn det som er standard, ikke sant? Men bare for å vise at det funker. Sånn. Her er det ingen mappe som heter e-post. Nei. Greit. Vi får bla litt bakover da.
Du klarer det? Der har vi den. Det var den jeg skulle ta. Der dukket det opp, ikke en mappe da, men en fil som heter e-post. Fordi at vi sa i punktum Qmail at det er dit e-posten skal leveres. Så hvis vi åpner den filen, så er den akkurat sånn som den andre, at den inneholder bare meldingen som du sendte. Så sånn styrer vi hvor den havner. Utrolig banalt. Rett og slett bare filnavnet ditt det skal og ferdig. Og det der er et såkalt mbox-format. Ja, vi ser, vi kan heller ta en find. Det er et annet format som heter MailDir. Og da lages det en avansert mappestruktur, avansert mappestruktur for meldingene dine i stedet for. Det deles opp i tre. Det er nye meldinger, og de som du har lest havner i current. Og temp, det er de som ikke er ferdig behandlet. Som regel så ligger det ingenting der, for det havner inn i new med en gang. Så det første, en sånn her mbox-fil. Vi kan sende en e-post til forresten, bare sånn så vi... Så går vi inn i den der e-post-filen. Så ser du at alle e-postene er i samme fil. Ok? Så mbox, en fil med alle e-poster. Er dere med? Viktig. Så skal vi bytte om til å levere til den MailDir-formatet. Og da skal dere i hvert fall lære at detaljer er viktig for å få den her til å levere til MailDir, altså i MailDir-format, så er det ikke navnet på mappa som gjør det, men det er sånn. Den siste skråstreken der sier fra at det her skal leveres i MailDir-format. Sånn er det bare. Så det der er tilfeldigvis en mappe som jeg har passet på at er i MailDir-format på forhånd, men for at den skal faktisk levere meldingene i MailDir-format, så må du i tillegg passe på å ha den siste der. For hvis ikke, så tror Qmail at det skal leveres i mailbox-format. Så sånn, den der skråstreken bak, det er egentlig ikke så rart, men litt sånn fort gjort å glemme. Så nå skal vi levere i MailDir-format. Skal jeg sende noen meldinger i full fart? Vi hadde vel der. Fire meldinger. Og nå er målet at de skal ha havnet der. Ja. Ser dere forskjellen? Fire meldinger, fire filer. I mailbox så sendte jeg en haug med meldinger, en fil. Og alle sammen ligger i new. Og da er det sånn at hvis du bruker et e-postprogram som støtter MailDir, så vil de da flytte den fra new inn i current når du har lest de, og så videre. Vanligvis så blir det her i MailDir-formatet lest av en IMAP-server, sånn som dere kobler dere til med IMAP ved hjelp av telefonen eller Outlook eller hva dere bruker. Hvis du leser e-post lokal på maskiner, sånn som jeg gjorde i stad med MUT, så bruker man som regel mbox-format. For det er det som er mest støttet. Ok, hvorfor har vi to forskjellige format? Jo, det handler om litt hvilke type operasjoner du skal gjøre da. Hvis du skal slette eller markere en e-post som lest her, så er det bare å operere på en fil og flytte den rett over. Eller bare slette filen. En veldig rask operasjon. Slette en fil, ferdig. Hvis du skal gjøre det samme med mbox-formatet, hva gjør du da? Jo, du åpner hele filen, og mange av oss har jo 10.000 e-post da. La oss tenke oss at du har 10.000 e-post inni en fil. Mange av de med vedlegg. Vi snakker om 1 gigabyte stor fil som du altså må åpne. Så må du skanne gjennom den til du finner den e-posten du skal slette. Så må du slette de linjene, og så må du lagre hele driten igjen etterpå. Alle sammen skjønner at det er potensielt utrolig tregt. Derfor så er det ingen leverandører av nett-e-poster som bruker det. De bruker en eller annen variant av det her hvor det er delt opp i filer. Ulempen med det her er selvfølgelig at det kan bli fryktelig mange filer da.
Og en katalog har i utgangspunktet en liten sånn begrensning på hvor mange filer du skal ha og sånn, men det går det an å jobbe rundt. Men det er da ulempen med det her systemet hvor du har MailDir. Men da har du i hvert fall lært Mbox og MailDir, det er to lagringsformat. Det ene er en fil og det andre er masse filer. De har fordeler og ulemper. Og det er en fordel med Mbox er at når du først har lest inn da, den der ene, det er bare en fil å lese inn og du slipper å scanne hele mappa for å lese inn. Men når den vokser så blir det også treigt da. Ja. Men nå har jeg tenkt til å fortsette å levere til ja, forresten så kan du ha kommentarer inni her også, hvis du har lyst til det. Comment. Ikke sant? Hvis du trenger å kommentere reglene som du har her. Så det vanligste man gjør med en sånn fil er jo rett og slett å videresende e-posten sin til et annet sted. Rett og slett. Ja, skal vi se, sånn. Nå skal jeg faktisk bare slette den filen, for jeg liker at det havner i varm mail brukernavnet mitt. For da fungerer alle andre programmer som har det som standard. Så tar jeg opp MUT, så vil den lese derfra. Hvis du lagrer en annen plass, så må du fortelle MUT hvor det er. Og det er litt slitsomt. Så jeg pleier vanligvis å bare la det havne der det skal. Qmail. Ja, skal vi ta... Hva gjorde jeg nå? Jo, jeg sendte en e-post til hansfn-test. Vi får være litt mer tydelig, så sier jeg hei, test. Bare sånn så vi ikke får den samme heien som alle de andre. Ja, kan like gjerne ta mutt. Og i stedet for at vi fikk opp de her hei og hei, test, så fikk vi altså failure notice. Vi kan lese den, og så står det her sorry, no mailbox here but by that name. Og det stemmer jo, det finnes ingen bruker som har det navnet. For brukeren min heter jo Hans FN. Ikke Hans FN-test. Men det der er et alias som jeg tenkte jeg skulle opprette nå. Så da gjør vi det. Og det er ikke noe verre enn å gjøre sånn det. Ja, dere ser kanskje ikke det. Kvil. Og det her er svart magi, men det er definert. Så for å opprette det aliaset, så oppretter jeg en fil. Qmail, bindestrek, og det jeg ville ha. Så da var det ikke test jeg holdt på med. Og da la jeg den gå ned i var mail Hans FN sammen med alt det andre. Vi ser om det funker. Der står det hei test kit. Suksess. Ja. That's it. Det er ikke verre enn det. Så sånn sett kan du drive og opprette masse e-postadresser. Og det der skal dere se mer av senere. Den her, ja, skal vi ta med bare den med Q da. Det er altså opprette en sånn fil med bindestrek og så et eller annet ord, oppretter automatisk da den samme e-postadressen din som et alias med det ordet etter. Som gjør at det der funket og sender til Hans FN-test. Eller egentlig så er det jo lpc161imolde.no. Men hvis du ikke skriver det bak, så kommer det altså automatisk fylt på, fordi at det er default-hosten din. Så det er bare latskap som gjør at vi ikke skriver det. Eller at han skrev mi i læreboka. Så sånn lager jeg aliaser. Men hvis du skal lage et alias som for eksempel bare testa. Du har lyst til å ha en e-postadresse som heter test@lpc161himolde.no. Det kan du ikke gjøre på din egen bruker, for da blir det jo alltid brukernavnet ditt, og så bindestrek test. Men da har du den spesialbrukeren alias, så nå skal vi hoppe dit. Men der har ikke du lov til å skrive. Altså hvis jeg går til
hjemmeområdet til han her, og så prøver jeg å opprette .qml test, og så bare prøver å skrive, så får jeg selvfølgelig beskjed om at det kan jeg ikke gjøre, fordi at det området er eid av alias-brukeren, så det må være root for å gjøre. Stor forskjell, så det der kan du ikke opprette hvis du er en vanlig bruker. Du må være root, så det skal vi gjøre. Vi hopper tilbake til her vi er. Root, clear. Og så går vi til alias-brukeren. Og så står det allerede nå at ok, da har vi havnet i var lib qmail alias. Og hvis vi har lyst nå, så kan vi gjøre sånn. Og lage en sånn. Og hvis jeg vil at all testing skal havne hos... Du bestemmer jo selv hvor de testadressene skal sende til. Nå sender jeg til Hans. FN. Så hopper jeg tilbake til meg selv. Ja, sånn. Og så prøver vi, tar vi den kommandoen vi hadde i sted her. Så i stedet for Hans FN test, så er det altså, sender vi bare til test. Og LPC 161 i Molde. Bare for å skrive det helt ut til dere. .no. Så kan vi bare sjekke om den... Den kommer jo ikke frem. Det var jo skuffende. Det er ingen nye meldinger her nå. Vi prøver en gang til da. Først må vi sjekke at vi skrev... Vi hadde qmail test. Var mail hans fn? List minus l... Ja, den ser så vidt lovende ut. Vi skal forklare de andre etterpå, altså. La oss prøve en gang til da, og sende en e-post. Så skal vi sjekke loggen, hvis vi ikke test sentral. Altså i stedet for at den er privat. Skal vi prøve muti igjen? Nei, og så skal vi prøve en siste ting. At vi tar bare test. Nei. Så den havna ikke der vi forventet. Vi prøvde jo å dytte den inn i samme mappe som de andre. Da kan vi se om vi finner noe i logfilene. Da må vi være root igjen. Så dere vet som vanlig at alle logfiler til en tjeneste ligger i varlog, og tjenesten vår heter qmail. Og der ligger det en som heter current, og så ligger det en for de forskjellige andre tjenestene, smtpd og verify. Så går det an å åpne denne varlog qmail current og se i den. Så kan vi gå på slutten. Og så står det, ja, men det var jo en klar melding det. Hvis du ser nederst her nede, så står det Unable to open var mail hans FN access denied. Ok, ja, men greit. Det er en veldig klar melding det. Han hadde ikke lov til å skrive dit. Altså aliasbrukeren hadde ikke lov til å skrive på min fil. Og da kan vi endre rettighetene på den filen hvis vi vil. Eller vi kan være fornøyde med at vi fant ut grunnen. Så den prøvde å levere der jeg sa, men den fikk ikke lov. Men så ser dere som ser nøye etter her, ser at på starten av linja så står det bare tull. Gjør det ikke det? Alfakrøll. Det der er et timestamp i et litt rart format. Bernstein, han er en knakende god programmerer, og han gjør alt så effektivt han kan. Og han har bestemt seg for at et vanlig timestamp, sånn som vi andre folk synes er kjekt, det kan vi ikke ha. Vi må ha det der, så vi må bruke et eget program for å konvertere. Så nå kan dere lære det i samme slengen. Så hvis du har den logfila der, og hvis du har lyst til å følge med på hva som skjer, så husk at vi kan bruke tail, da får vi slutten. Og minus f, da får du forlog, sånn som leseren hele tiden. Så det er praktisk. Og så... Hi, 64, n, local. Ta-ta! Så får vi fine timestamps. Så nå ser vi at
ja, 12.03 her nå, så var den siste som jeg prøvde å sende. Ja. Okay, jeg kommer selvfølgelig ikke til å spørre om det på eksamen, men bare sånn, så, i hvert fall, hvis dere ikke skjønner formatet, så er det fordi at dere da har glemt å kjøre det gjennom TI-64.1. Og local-biten bak er for at du skal få lokal tid. Hvis du har det uten det, så får du av og til en annen tidspunkt, og da fikk vi ikke gjort om timestampen en gang. Det var ikke mye vits. Nei, da holder vi oss til local. Så, men i alle fall, når dere sliter da, med Qmail, så er det her måten å feilsøke på. Du åpner den der valg Qmail Current, og hvis det er lite trafikk, og du er den eneste som holder på, så har jo ikke timestampen noe å si. Du var den som gjorde det siste, det er nederst på fila. Hvis det er mye trafikk, så har timestampen kjempe mye å si, og da må du bruke TI-64 local. Skal vi se. Og det der, det overvåker altså hva Qmail Send gjør, den som har ansvaret lokalt. Men hvis du skal se hvem som tar imot e-post, så må du gå inn i den fila som ligger i SMTPD. Der ligger også en fil som heter Current. Og der ser du at der har det skjedd veldig lite. Men det som er fascinerende er at det er faktisk noen da, som driver og tar kontakt med oss. Her er det en eller annen som har skannet oss og prøver å finne ut om vi er et åpent relé. Nesten garantert. For den serveren her, den er ikke registrert i DNS engang, som en e-posttjener eller noe som helst. Det er ingen grunn whatsoever at han her fyren i Tyskland skulle tatt kontakt med oss. Så det betyr at han stakkars fyren her med den IP-adressen der, han er nok grundig hacka. Jeg tviler på at han sitter nå og holder på med det der på egenhånd. Og hvis han hadde gjort det, så hadde han garantert ikke brukt sin egen maskin til å gjøre det. Så akkurat den maskinen der er nok hacka. Og det er litt interessant at med en gang du setter opp en tjeneste, selv om det ikke er registrert noe som helst sted, så kommer de her kriminelle og begynner å rote. Og nå har jeg pratet litt for lenge, men vi tar en pause i akkurat 15 minutter, så da blir det 21 minutter.